Er det noen kristne i salen? Ja! Det var enda godt. Og så hadde vi brent dere levende på kors. Sånn som dere liker. I Oslo, hver påske, så feirer vi at Jesus er død. Så vi skal begynne med det her nede også. Og med den oppfordringen så takker vi så mye for i aften. Vi spiller Decompose Metal Skin! Ja!